Ofte kom hun dødstrett fram til Haugsetvollen i høstkvelden. Tidlig neste morgen var å møte opp igjen nord i sjøen og ro fiskebåten. Garn skulle bøtes og settes i stand, og Anna fylte sin plass også der. På østsiden av Istersjøen ligger Digeneset. Dit har Anna rodd utallige ganger, i angst og glede. Jorda på Haugsetvollen er utsatt for frost. Potetavlinger har sjelden gått fram. Men i jorda på Digeneset var det muligheter. Så snart sjøen var ren for is, fylte Anna vintergjødsla fra stallen i strisekker og rodde dem tvers over Isteren. Senere satte hun poteter i jorda, og når høsten kom og potetene hadde gitt rikelig fold, var en glad og fortrøstningsfull Anna som rodde potetkassene hjem til vinterkjelleren på Haugsetvollen. Anna har møtt liv i ødemarka i visshet om at høyere makter har staket ut hennes vei og virke. Aldri har hun tatt et tak uten at hun trodde å få styrke til å klare det. Få har hatt mer arbeidsvillige hender enn Anna, og hendene har gjort henne lykkelig, sier hun. Historien om Anna på Haugsetvollen er knyttet til et utkantstrøk hvor tiden har stått stille. Livet hennes gjemmer eksempler på en hard og ublid skjebne, dager som ikke ligger alt for langt unna. Men fremfor alt er Annas liv historien om tapperhet og en stor innsats på en liten fjellgard i utkant-Norge. Anna har dratt tunge lass, men bak vinduet på Haugsetvollen er hun sikker på konklusjonen. Når du nå, Anna, tenker tilbake på dette livet du har vært på Haugsetvollen, hva synes du da? Ja, jeg angrer ikke. Nei. Du har hatt godt bruk for hendene dine. Ja. Og jeg kunne ha fortsatt med det arbeidet jeg hadde. Du har lyst til å hjelpe enda mer? Ja. Det. Jeg synes fra hele min, ja, fra begynnelsen av mitt liv, altså. Og til i dag. Ja. Så det er mitt ønske, og mitt siste ønske, så jeg angrer ikke.